Hallo alle sammen, og velkommen tilbake så til en ny episode her på Naboserien. Nå må vi komme fram. Hvor man skal. Ja. Hva synes du om bilen? Jeg sa da jeg skulle kjøpe en ny bil på turen. Ja. Kjøpte med Land Cruiser. Det er gullpeng. Stormannskall. Nei, gullpeng. Stormannskall. Nei, nei, nei. Så på en Roger da, hva han kjøpte seg. Ja. Her har vi en Frank sin doning, og her har vi Akbar sin doning. Bytta du bort ladan i den der? Nei, nei, kommer etter. Ja, ja, ja. Den er betrakket. Begynte jagge og lure. Nå må bytte han bort. Vært på oppretting, den. Ja, det skjønner jeg godt at den har vært, på oppretting. Det var litt forskjell på vangene foran. Ja, det. Det er, skal jeg være helt enig i at det var. Pass det, Roger, bak ryggen ditt! Gerninger. Ja, nei, men skal vi bare ta oss en tur, da? Hvem er det som begynner med oss, da? Du får kjøre etter tur, jeg bare følger til de kan. Jeg vet ikke. Roger, lead the way. Eller så kan jeg jo, skal man se. Den todikken som bor først nå, kan kjøre fremst. Hvis det er Bin Frank, så kjører han fremst. Da blir... Ja. Da blir det han, og så blir det sikkert... Mø, eller blir det du? Vet ikke. Nei. Husker ikke. Dette her er jo veldig kjapt gjort da, med at vi har havnet på ny plass, som alle vet. Ja, men jeg er ikke kjent enda. Se der, ja. Du kan du, Akbar! Oi! Roger! Du må gi på. Og her du dreier meg på panseret til en Roger, da. Han kjørte på meg. Neida, det var... Som alltid så er det noen som bremser foran meg. Du kjørte på meg som vanlig. Skal inn her, ja. Se der, ja. Ja, men Frank stoppet! Nå ga han på meg nå. Nå skal jeg jo gi på. Husk på at du har stor, tung bil bak deg, Frank, så ikke bare plutselig random shit brems. Inn i skogen! Stopp! Gærning. Jaså. Jeg regner med at det er her han bor, for her står det en jondir. Ja. Nei, det gjorde den ikke. Se her, ja. Vi skal inn her. Hvordan går det med Rikken baki der? Går så fint så. Frank! Han driver med i dag! Så der, nå kommer GT-Olga. Må vi prøve å ta av dekk, da? Akbar. Nei, hvor flate. Hæ? Så her, du. Bur den her? Det var tøft, da. Jeg kjørte på ned, da. Du så det. Fy flate. Se på skoene, ass. Nå må du spanne deg nye sko på den. Ja, så her, ja. Her var det fint. På en øy, faktisk. Ja. Hus, som sagt, det er jo noe som går opp, så det er ikke noe vi tek noe stor titt på. Der har han sett opp verste skur, holdt på å si reiskapsskur, og der har han noe utstyr. Der har han noe utstyr, og... Ja, så. Det er verste, jo. Verste har han fått seg, jo. Ja, jeg ser. Vi får ha på litt fart. Ja. Vi har jo ytter, vet du. Oi, så her du. Her har han sau. Hva er det for noe? Jo, sau der. Ja, kyr. Hva har han her? Åja. Det er det, vet du. Så her du. Olé. Det var nice. Kult. Skal vi begynne med en båtutleie, Annel? Tydeligvis. Ja. Det ser sånn ut.
Det er denne båten ikke har knytt fast, vet du, som har reist. Og så skal det nok bli fin å få tak i, tenker jeg. Ja, det tenker jeg også. Og han har sikkert gratis strøm, for her er vindmøll også. Oh yeah. Ja. Er det noe mer nå du har, Frank? For du springer i forvegg, du. Men får følge på han. Satt opp farten lang hit? Ja. Det går en veg. Åja, slik, ja. Det var voldsomt og fint det egentlig ble ut på her. Ja. Ja, så her, ja. Og han har jo kjøpt seg ordentlig rive, han da. For ja. En gang så skyld, så har han meg som er litt større. Ja. Jeg tror faktisk jeg skal investere i jeg sleka selv denne gangen her med. For det er fint med deg små, men jobben blir så lange. Ja. Det er sant. Så her, ja, han kjøper seg henger, og... ja, men det var bra! Da tenker jeg deg at vi skal gjennom litt mer, så kanskje vi bare skal farte på alt. Ja. Første mann bort! Kom igjen, Roger, altså. Du er jo langt fremme. Tar du meg igjen, Roger? Nei. Nei. Jeg tar ikke. Sjekk her, Akbar. Ser du at nå har jeg senket landcruiseren min? Å, herregud. Og så kan jeg være kjempehøy. Du, pimp my ride. Det? Hva da? Ikke noe pimp my ride her. Åh! Det var glatt der, da. Så der skal den akkbar bade, eller ikke oppblåsbare båt, da. Føler du deg trygg nå, akkbar? Nei. Jeg vet ikke hvor vi skal ned nå. Skal vi ut og tær, sikkert. I hvert fall kommer han seg ut opp på hovedvegen. Det er jo en stubbe å kjøre dette her med. Ja. Så der borte er det noe bygging, da. Og butikken min er ikke ferdig, mann. Ikke? Nei. Nei. Driver og setter opp og ordner. Skjønna, skjønna. Det der er det ikke mye å si enda. Nei. Men jeg fikk kjøpt et gammelt brukt greier inn på bil... Bilsalg holdt det på å si. Så det er klart faktisk å begynne å selge bil hvis vi vil. Her var det humpet. Ja, hvor er vi skal nå? I her. Ok. Frank da! Jeg holdt på å kjøre inn i deg. Så er det du som er meg, Sakbar? Nei. I denne gangen. Jakthorn, det er der den står når han jakter på damer, det. Det var voldsomt mye åpne flater, det her. Der ble bakskjermen din nesten kort. Du, kjør pent nå. Jeg gjør det. Jeg er bare nysgjerrig, for jeg ser voldsomme flater her. Så der, ja. Kjør pent, sånn. Kjørte du nesten bein til strømsvart min. Åja! Åh, skal vi inn her? Så det er her du skal bo? Ja, jeg tror det, hvis jeg ikke har kjørt feil. Jeg kjører forbi av grinn nede, ja. Aha, du skal inn her. Ja, mann. Åh, det var ikke rent lite med stein. Det var ikke bare random stopp, du! Ta det med ro. Jeg skal stoppe her.
Så her, ja. Du var verste du med, ja? Ja. Hus, som sagt, som ikke trenger noen gjennomgang. Du får leide an, du. Her er det noe. Skur. Skur, ja. Har du fått noe utstyr, da? Nei. At det var noe slags før man skur. Ja, så her, ja. Bakkesilo. Ja, man. Det er lenge siden folkens har sett, så det kan sikkert være overleit, vet du. Ja. Og du skal ha møya. Ja. Ja, det vet du. Det er bra, da. Det er silo. Ja. Åh, skal du med... Bier du, da? Ja. Stikker av, da. Nei, der borte skal ikke... Så du får ikke mer ned hit for å jobbe borte hos bia dine, i hvert fall. Du må jo det, da. Frukt og grønt avdeling. Ja. Og her har du sau? Ja. Nice. Men det var kult. Kompakt gård, da. Ja, ja. Ja. Den gården... Den gården med å kjøfte, den er ikke så kompakt. Nei. Åh, ja, skal du ha samboer? Vent og se nå. Ja. Skal vi... Er det meg du vil vise frem? Nei, jeg tror det er greit. Mm. Grinna, den var vel her, tror jeg. Ja, som kunne egentlig ha kjørt inn her også. Ja, ja. Nice. Ja, da får vi finne at noe kjøretøy da, så får vi reise et hakk vi gjør. Nei, han der Roger, han har allerede sprunget tilbake og satt og kjøret til sitt, han da. Juksemaker, pipelort. Yes. Ahaha, hihihi. Hei, fari, du har rett bak med du, da. Ja, men det var nice, nice goal. Vi får jo veldig mye tid da, til å bli bedre kjent med ting, fremover. Og her er alt testet, så vi vet at vi ikke får noe overraskende som at vi plutselig bare må pakke sekken og reise, så ja. Ja, men da får jeg lede an denne gangen da. Lede an, du. Da må jeg huske på at ikke resten av kjøretøyet ikke skal gå like fort som mitt. Ja. Hva synes du om den, Frank? Tok en du er, ja. Ja, men det var fint. Det er noen busker her du må ta seg i jakt for. Busker? Ja, det er heng ut kvist i vegen. Det er jo ikke noe. Da må vi hit. Skal vi se, hvor fort går den alle dine jakt for? 105. Ok, da får jeg passe på ikke ha så voldsomt stor fart da. Skal vi se, hvis vi setter på GPS-en... Så skal vi på den adressa der, sånn. Du mener det var her. Det var det. Så må vi ikke ned her, men jeg skal til høyre her. Vi flater og mye trafikk det her da. Hvor jager passer ikke den kara? Hihihihi. Holdt du følge? Ja, faktisk du. Skal vi inn her? Det var veldig kule blinklys på den landcruiseren. Vi må så slakke på litt da, til nakbar kjem. Frank! Jeg føler det, ja da. Er du? Åh. Joksemaker! Hvordan er det bilen min har hevet seg selv?
Og så var det inn her, tydeligvis. Jeg ser ikke det enda. Der, ja. Ta det forsiktig innkjøringen her. Så der, ja. Skulle ikke ta det forsiktig, i hvert fall. Må jo prøve, da. Gjerne, ja. Home sweet home. Så her, jeg har bygget skikkelig hus, Akbar. Se på han der, Mr. Stormannskall, da, vet du. Kom her nå, skal jeg vise deg. Må du gå inn i garasjen. Og så har du en egen inngang inne i garasjen. Og så har du trøpp opp. Look at these! Oi, jeg sitter fast i trappa di. Får gå en og en, så. Har du kjøpt møbler fra 1970? Nei, jeg tenkte jeg skulle ha litt slik der gammeldags stil her, da. Å, se på han der, en stor mann skal. Så kan jeg stå i glaset mitt og se og høre at gærning at den kommer om morgenen. Det er ikke første du gjør, jeg er jo dritesunt av den. Hei, så det er det, altså... Skikkelig TV. Ja, jeg ser. Så her sitter jeg og ser på YouTube. Ja. Og veranda. Med god utsikt. Her kan den starte med kaffekoppen sin om morgenen. Flytt deg da, Rune. Du står i veien. Så nå kan vi gå inn, og så kan vi gå ut, da. Hold seg på å si nede. Ha hatt veranda, du. Du, Akbar, du sparket meg midt i kjaften. Det var ikke meningen, da. Fy flate, du snik! Stakkars! Roger har fått dør i trynet flere ganger. Men nå skal vi gå her, da. Så... Jeg har kjøpt med Jonder, ja, Akbar. Å, fytti bikkja. 69-10. Og en Massey Ferguson 47-15, tror jeg. Nei, 47-10M. Ja, det var bedre ut den. Samme verste. Man kan gå bak her, da. Man får ha litt fart her også. Vart det tonnakk, bare? Står det, da. Så her. Her kan folk gjette to ganger hva som skal foregå. Nå kommer en Akbar. Nå får vi vente på den. Det her, ja. Her skal Roger bo. Pynta på dass, han da? Ja, ja. Målløs. Jeg er målløs. Du er det, ja? Ja. Har du tatt med kaffepausa fra forrige plass, eller? Nei, nei. Det var bygge Roger og kjøpte selv, vet du. Hvis ikke han har tatt den brakka med seg, da. Nei, nei. Det er jo ikke det, vet du. Luringen. Så der, ja. Ja, så der skal han bo. Så da forstår de ikke han sikkert resten selv. Da blir det... For at han Roger fant ut at det ble så litt opp hos garen hans, så det er helt rettikt, så da skal han bo med meg, da. Eller, bo på samme tomt, da, i hvert fall. Så da kan vi jo springe et tak vi har, da, for da... Tida den lakker og går i dag. Og hvis vi springer ned til høyre her... Da kan vi jo egentlig ta rett ned først, da. Hoppe, Olga! Så her, vet du. Her skal det være mø. Møhøl her også. Jeg venter på kraftmjørskiloen min, da. Så den hopper jeg dukker opp av en tråd hus til daggatten. Ja, det venter jeg på. Så her er det jo egentlig veldig kurant. Så kan man springe litt oppåt. For å starte med helt i bøtten og jobbe oss opp, tror jeg. Ja.
Det er fint da, opp her. Ser huset til en Roger og huset mitt, da. Og da skal vi inn til høyre her. Fått at noe ikke hatt der på lenge, da. Så her er det høyloft, her er det sau. Her er det utstyrskur. Her er det utstyrskur. Og her. Ja. Og det er ingen mulighet til å få større dieselen min. Kan vi gå opp at her? Du, motorsag, Olga. Ingen som driver med noen motorsag. Det lugget hos meg i hvert fall. Nei, men da. Åja, ikke hos meg. Det går jo vei langt ned i Dundas her da. Kjøre eller gå? Kjører vi? Nei, vi kan vel gå over? Da kjører vi. Da kjører vi da. Jeg synes det var fristende å kjøre selv. Så der, kjørte jeg nesten over skvotuppen til en Roger. Ja, det er full gass, det vet du. Ja da. Nei, for da er det ned i Kjuttavika her da, vet du. Passer det her, Akbar, for her er det slik akkurat passer med vegg. Så hvis vi stopper her. Brems. Her har vi så Eon laget til, så Eon Roger kan ha dyra ut på åpent beite. Så her begynner det sånn at det blir gående kyr. Også det store jordet da, så her kan vi jo slå en kjempeandel med gras da. Har litt å ta av deg, ja. Har det. Så det er innenfor. Så skal vi jo ha nøft da. Mr. Grease. Det er her. Det trenger vel ikke så stor introduksjon, den bygget der sikkert. Og så kan vi jo ta knallarten vår og en liten veg til da. Så kan vi kjøre egentlig helt inn og helt opp at. For du skjønner da at her skal jeg utkonkurrere frukt- og grøntavdelingen til Nappa. Vi får se da, mann. Ja, det er sant, det. Vi får se da, vet du. Så her med er det jo ikke så veldig mye slik introduksjon, da. Det er vanlige. Det er drivhus og noe rot. Så det er bare greit, er det ikke da? Jo. Så dette er jo liksom den der hovedbrukdelen, da, til ting. Men, ja, flate. Det har vi jo glemt. Vi har ikke vist frem plassen vi skal salga bil på. Skal vi ta det i dag, eller skal vi la det være noe som kan ligge på interessepunktet til neste gang? Det kan ligge til neste gang, vet du. Ja. Det er morosomt å tenke på det, at det holder på å gå galt med denne der. Nei, nei. Dø, din! Akbar! Hva? Der, hold deg på å høre denne! Nå skal jeg ta inn bilen min i garasjen for første gang. Kunne nesten vært større garasj denne bilen her, da. Så der, ja. Vasker bilen min, du, da. Kom inn, Frank. Akbar. Vasker deg, ja. Hvor er det da, Roger, da? Å, han kommer på. Jeg parker til tak lenger ned. Du gjorde det, du. Stigen sier på. Ja, så dette her var jo en, hva skal man si, bare kjapp innfølelse i hva som kommer da. Hva da, dere, da du sto der.
Ja, i hva som kommer, og hva du kan forvente dere kan ta plass. Vi er egentlig veldig fornøyd med denne her plassen. Og til dere som sikkert kjente å spørre i kommentarfeltet, hva slags map er dette? Det står i beskrivelsen, og jeg kan si det her i gang, det er French Plain. Det kommer ifra måte å bli spill. Så det skal bli knallmoro å drive her. Så jeg har store forhåpninger med å kan drive med alt her. Det er mye fabrikker, det er sagbruk. Ja, vi har mye forskjellige dyr, og ja, jeg tror dette skal bli ganske mye mer positivt enn Lag Mansion, som akkurat har vært på. Så, ja, nei, men vi gjør det enkelt denne gangen her. Så gutta skal få si ha det, da. Ha det bra. Ha det bra. Yes, yes, frem til neste gang, sier takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra.